Se! Vi må nok gå ut for å ta en bedre titt. Oi! Muffinstrø har grodd hele veien til toppen av dukkehuset. Hei, det er Gabby og Panda. Hallo der nede! Og se på den kjempestore blå muffinsen på toppen. Det er meg, Katteklo, her oppe. Å, søren, de hører meg ikke. Hva gjør vi nå? Vi må få muffinstreet tilbake til normal størrelse. Kakemons, du er muffinseksperten. Vet du hva vi må gjøre for å få muffinstreet til å krympe? Jeg tror jeg har løsningen her. Strøssel? Enda bedre. Dette er krympestrøssel. Hvis vi kommer oss opp til den blå muffinsen på toppen og strø litt krympestrøssel over den, så vil muffinstreet krympe ned til sin vanlige størrelse. Men hvordan skal vi få oss hele veien opp dit? Vi må komme oss inn og begynne å klatre. Jeg får vel bare vente her til de finner meg. Ser ut som det bare er deg og meg her nå, herr Gigamuffins. Hvis vi bare følger etter treet, vil det ta oss hele veien til toppen. Da klatrer vi i vei. Muffinstreet har grodd rett igjennom musikkrommet. Men hvor er de tre kattejammer? Gabby! Panda! Vi har et lite problem her ute! DJ Kattejammer, hva gjør du der ute? Jeg bare henger med denne gigantiske rosa muffinsen. Jeg tror kanskje du digger meg, for du slipper meg ikke. Jeg sitter fast. Kakemons, kan vi bruke krympestrøsselet til å krympe denne rosa muffinsgreinen? Nei, jeg har bare blått krympestrøssel, og de funker bare på blå muffins. Men slapp helt av, jeg vet hvordan vi kan få den rosa muffinsen til å krympe tilbake til oss. Rosa muffins elsker musikk. Hvis vi synger den rosa muffinsens favorittsang, vil grenen krympe og ta med DJ Kattejammer inn igjen. Åhå! Hvordan går den da, Kakemons? Jeg tror den går sånn her. Krympe, krympe i en fei. Krymp så vi kan spise deg. Ok, kattunger. Kan ikke dere ta dere et instrument hver, så spiller vi denne muffinsens favorittsang? Vi fikser det! Så, Kakemons, hvilket instrument vil du spille? Jeg vil spille et instrument jeg kan blåse i. Vi finner et instrument i Kakemons. Hvilket instrument spiller man ved å blåse i det? Blokkfløyta! Hva med deg, Panda? Jeg vil spille på et instrument som har tangenter! La oss finne Pandas instrument. Hvilket instrument har tangenter? Denne! Ja! Min melodikatt! Ok, jeg vil spille på et instrument som har strenger jeg kan klimpre på. Så jeg velger en ukulele. Kom igjen! Vi har instrumentene våre, DJ Kattejammer. Supert, kattunger! Dere tar dere av spillinga, så tar jeg meg av synginga. Katastisk! Kom igjen! Krympe, krympe i en fei. Krymp så vi kan spise deg. Synger og spiller din favoritt. Krymp ned så vi kan dra til rommet mitt. Syng med meg! Krympe, krympe i en fei. Krymp så vi kan spise deg. Woohoo! Sangen funket! Vi klarte det! Vi fikk den til å krympe! For en tur! Vel, jeg er glad for at du er tilbake på bakken der du hører hjemme, DJ Kattejammer. Jeg også! Og takk for all hjelpen! Men nå må vi nok fortsette hvis vi skal nå toppen av den blå muffinsen med dette strøsselet.